Alright, folkens, da er vi tilbake igjen, og yes, hjertelig velkommen tilbake til Tech It. I dag, folkens, tenkte jeg først og fremst å se om farmen har gjort noe. Og nei, det har den ikke forrøpig. Har vi noen bones? Det hadde jo muligens vært greit. Nei, det har vi ikke, så vi må egentlig bare vente. I dag, folkens, så har jeg lyst til å shoute at det er to veldig trivelige karer. Fordi, når dere ser, jeg klikker på E, jeg kan nå klikke der for å få 64. Det vil ikke jeg. Så jeg vet det er flere i kommentarfeltet som har sagt det her, men disse to karer her er de første jeg så, liksom som var øverst oppe da. Og det er da Place YouTube, norsk kanal, som skrev gå på options i inventoryet og sett cheat mode til recipe mode. Kan du ta navnet mitt med? Som jeg nå gjorde, så jeg ga en liten shoutout nå. Så ser jeg også Jakob PG Games skriver nøyaktig det samme. Ja, options inventory. Og så trykker du på den der, så trykker du på der det står cheat mode. Trykk på den til det kommer opp recipe mode. Så en stor shoutout til dere gutta. Så da skulle jeg gå ned hit til options og finne... Så må jeg bare lete med dette. Jeg tenker det er kanskje det er inventory, altså. Yes, det var det. Så er det cheat mode til recipe mode. Da velger jeg recipe mode. Klikker back, så prøver jeg. Yes, da kom det nøyaktig opp som jeg ville. Så tusen takk, gutta, for den lille kommentaren der. Jeg vet det er flere som sagt som har skrevet det. Men nå, folkens, tenkte jeg egentlig bare å ta en liten timelapse her sånn, bare for å bli ferdig med her. Så kanskje jeg gjør noe mer utenfor her, sånn. Kanskje lage en liten større farm og... Ja. Så la oss gjøre det. Ferdig. Det jeg tenker nå er at ingenting som følger den. Ok, jeg er litt keen egentlig på å finne bones, bare for å, altså bein, bare for å få noe her, altså bare for å få mer, hva heter det for noe, for å få det her til å gro fortere. Jeg kan jo høre den lyden her, folkens.
Jeg beklager, altså, den der, hva er det egentlig for, det er det heter det der, altså, den der, ja, sånn saggreie. Vi begynner å, bygge garasje her, så jeg beklager veldig, veldig for den lyden her, for det vet dere kan høre. Eller mest sannsynlig så hører dere den da. Og jeg beklager veldig, altså. Det er teit, og det må gjøres nå, men dessverre så bare må det gjøres, fordi, ja, vi må bli ferdig med garasjen. Det er jo ganske logisk at det bare må bli ferdig med, i hvert fall. Jeg prøver nå egentlig bare å lage en liten farm. Fordi det tror jeg vi trenger nå, en litt større farm. Jeg tror ikke vi har så inn i helsikkenes mange seeds, eller altså... hva heter det for noe? Frø? Vi kan sjekke. Nope. Ingen, faktisk. Så må vi mine, eller ikke mine, da må vi finne litt. Som egentlig låder nå er egentlig bare å få en ferdig. Den her er jo 71% ferdig. De andre er bare 14 og mange er 0 og, ja. Oi der ja, oi, det begynner å gå oppover. Her har jeg også fått en til sånn, så vi kan egentlig bare begynne å plante flere av de der. Den her er jo veldig nært å bli ferdig nå. 86%, det er jo kjempebra. Så det eneste jeg egentlig venter på nå er jo egentlig det der. Og jeg vil egentlig bare takke for at dere så på. Denne dagens tech-video ble ganske kort, og det må jeg bare beklage for. Den ble egentlig veldig, veldig kort. Men litt av greia er jo det at dere må bare egentlig være flinke til å skrive i kommentarfeltet hva dere vil se i tech-et, for jeg har ikke så mye, så det er ikke så mye jeg får gjort nå i starten, men jeg bare venter på ting og gro og sånt nå. Så jeg får stå litt en AFK her, bare sånn at jeg blir fikset i neste episode. Så håper jeg at dere i hvert fall har satt pris på en video da, i hvert fall. At dere fikk en video. Det er det viktigste, tenker jeg. Så snakkes vi i en senere video, folkens. Greit. Ha det bra.